Hei, og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. I denne episoden så har vi besøk av den allsidige Eli Kari Engedal, og vi får heldigvis snakket om mye mer enn været. Verter er Ståle Befring, og jeg, Markus Scholz. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger og Dovøy og Foss Musikk. Dagens gjest er nok kjent for mange som for eksempel værpresentatør i TV 2, tidligere programleder i NRK, og eller som forfatter, eller noe annet. For dette er jo bare å skrape litt i overflaten av hva hun har gjort og gjør i livet. Opprinnelig er Eli Kari en systrening fra Leikanger. Men siden hun faktisk har levd og blomstret lenger i Bergen enn i hjembygden, så vil vi tillate oss å kalle hun en bergenser. Og i tillegg kan vi jo også med sikkerhet si at hun har vært med å sette Bergen på både det ene og det andre kartet. Men dette skal hun få lov til å fortelle alt om selv. Først må det bare sies at hele møtet med Eli Kari begynte da hun på radioen rundt påsketider spurte etter fine lokasjoner å melde påskeværet fra på TV 2. Da var Ståle raskt på pletten og inviterte hun til vakre Ustaoset. Det er jo også et sted som Lokalt Fortalt har et helt spesielt forhold til, og til og med har noen episoder fra. Nok sagt, la oss høre. Og da er det jo sånn nå, kjære lyttere, at vi har fått selveste Eli Kari Engedal på besøk i studio. Veldig gledelig at du sa ja takk til å komme. Det setter vi stor pris på. Åh, men det var nå bare så kjekt å bli spurt. Ja, så bra. Mm-hmm. Og jeg skal ikke si jeg kjenner deg, men Eli Kari, hun letet etter lokasjoner på Geilo rundt påsketider, og det var i den forbindelse at jeg tok kontakt med henne, og så sa de at jeg har en fin lokasjon på Ustaoset, der som vi har leilighet. Åh, så kjekt, sier hun tilbake igjen. Og da var dialogen i gang, og det ble filmet fra Ustaoset i påsken. Og du har jo litt av et spennende liv vi skal gå igjennom. Vi skal gå igjennom hele livet. Vi skal ikke gå igjennom hele livet, men deler ut av det. Du har jo vært med på utrolig mye da. Og vi har jo selvfølgelig gjort oss noen notater her som vi skal gå igjennom. Og det starter med, det er jo at du er oppvokst, født og oppvokst på Leikanger i Sogn. Ja. Og så har vi jo funnet ut det at du fikk ansvar for siloproduksjonen i en alder av 12 år. Ja. Det, bare det er jo imponerende. Ja, ja, ja. Vil du fortelle litt om det? Ja, det kan jeg. Jeg er jo oppvoksen med mye gardsarbeid. Spesielt slåttånd og sauesanking og stølsliv og slakting og saueullklipping og alt slikt. Og når jeg da var sånn cirka 12 år, så fikk jeg liksom ansvar for silofore når vi under slåttånda. Og det rett og slett går ut på at det kommer en svans med høy eller gras, og så skal du peise den inn i en silo, og så skal du da brøye den utover, som vi sier, da, slik at alt blir liggende lett og fint, og så skal du trakke rundt i siloen da, sånn at du skal få mest mulig mat inn til vinteren til buskapen. Så det var på en måte min jobb i mange år. Jeg var siloansvarlig. Stilig, i en alder av 12 år. Ja. Det er ikke alle som kan skilte med det. Det er noe i hvert fall helt sikkert. Og så er det jo sånn, nå flyttet du jo til Bergen som rundt 20-årene, sant? Men så har vi fått med oss det at du reiser tilbake igjen til Setra hver sommer. Ja. Det. Og der tar du med din mor? Ja, det gjør jeg. Ikke nå, for nå er ikke mamma i sånn forfatning at hun kan være inn på støylen, for det er jo utedass og ikke innlagt vatten og ikke strøm og litt sånn. Ja. Og når du er blitt 87 år, så er det veldig kjekt å ha et vassklosett, yes, som vi kaller det. Så vi har ikke med meg mamma nå lenger, men er det fremdeles inne hver sommer. Ja. Mm. Ja, men det er sikkert deilig å komme tilbake igjen til røttene, ja, sant? Og spesielt på den tiden der. Ja, og så er det jo, det tror jeg alle kanskje kan kjenne seg igjen i, at det å komme hjem igjen til noe trygt og godt fra barndommen, sant? Alle mine somre var jo der inne, begynte først med siloen, og så endte det opp med stølslivet, med kyr og kalver og saue og klokkeklang og hester og melking, og det er jo veldig nostalgisk, og jeg synes det er veldig kjekt å komme tilbake igjen da på somrene og gjennom
gjenoppleve litt sånne barndomsminner. Det skjønner jeg veldig godt. Jeg var mye ute på Askøy, uten sammenligning for øvrig, men du jo på landet blant ja, dyr og, og håper å si, landlukt. Og jeg synes, synes alltid det var godt å komme tilbake igjen til der til besteforeldrene mine og tilbringe sommeren der, så jeg, jeg forstår godt hva du mener da. Odelsjente du da, kanskje? Nei, det jeg ikke. Jeg yngst. Ah, ja, okay. Jeg har en søster og en bror som eldre, så jeg ikke odelsjente, nei. Nei. Men det var, ja, sant, Ståle sa, vi har jo lest litt på forhånd og lest oss opp litt, og så så vi også at i Leikanger? Ja, det nå er det jo Sogndal kommune, før var det jo en egen kommune, men med et kommunevåpen med tre eple. Men det eksisterer ikke lenger. Nei. Men nei, på vi sier på Leikanger altså. Ja, på Leikanger. På Leikanger. Ja. Så jo også at det var noen kjendiser derfra, eller noen gamle kjendiser, vet du om litt sånn historisk, hvem som var fra Leikanger? Fun fact. Som var fra Leikanger? Dronning. Ragnhild Sigurdsdatter. Nei! Var det moren til Harald Hårfagre? Nei, var hun fra Leikanger? Det sier så. Ja, Wikipedia sier i hvert fall så. Men du, det må vi stole på. Ja, det må vi stole på, men vi har jo noen bautasteiner der fra vikingtida. Ja, sant. Ute på Husabø heter det, så dette, det kan nok sikkert stemme. Ja, tøft sted. Ja. Det var litt sånn, apropos mor og sånn, så var det jo litt, så hun bor der fremdeles da. Ja, hun bor der fremdeles, ja. Veldig bra. Mm. Og så ville du ut i verden. Ja. Nå hopper vi rett fra siloen til Bergen. Til Bergen, og, ja, jeg hadde veldig lyst til å flytte hjemmefra når jeg var ferdig på videregående skole. Men det var også en litt sånn vanskelig prosess, for det er en stor endring i livet ditt, og du skal flytte hjemmefra og klare deg selv, og når du er yngst, i en barne- eller søskenflokk da, så er det jo litt sånn at du ser på de andre, så blir de litt heltene dine, og så kjenner du kanskje på litt sånn at du får litt sånn der prestasjonsangst, og jeg har jo to veldig flinke søsken som jeg er kjempestolt over og som har tatt veldig gode utdannelser og sitter med kjempefine jobber. Og den gangen så var det jo litt sånn at åja, akkurat, ja, søsteren min studerte juss, og broren min landmåling på ingeniørskolen, så det var liksom sånn, ok, jeg hadde jo egentlig ikke peiling på hva jeg ville, men jeg visste bare at jeg hadde lyst til å flytte til en by, og venninnene mine, de flyttet til Oslo, men jeg tørde ikke å flytte så langt så til Estlandet. Nei, det var jo kort vei hjem. Ja, så da ble det Bergen, for der hadde jeg på en måte søstra mi bodde her og gikk på universitetet, og så var det jo lett å sette seg på fylkesbåten hjem igjen til Leikanger, når det sakne ble for stort. Og så var det jo sånn den gangen at vi... Dette her var jo helt på starten av 90-tallet, at vi, det var jo litt andre tider i forhold til penger og sånn, sant? Vi hadde jo ganske dårlig råd når det var, det har studentene enda, men den gangen var det litt sånn, sant? Jeg for hjem igjen rett og slett for å hente mat. Ja, riktig. Sant? Pappa hadde potetåker bak huset, og mora mi pakket, vi hentet jo slakt på slakthuset i Sogndal, sant? Og, så når jeg kom hjem igjen nede på strandkaien, så var det alltid med spann med mat. Ja, så da hadde jeg middag liksom for deg neste 14 dager. Veldig bra. Ja, ja, da er det jo, jagd jo andre tider nå, altså. Ja. Det er jo det, selv om studentene kanskje kaller seg, eller mange er jo selvfølgelig fattige, de har ikke mye å røtte med, men jeg tror ikke de går hjem og henter poteter, altså. Nei, men det gjorde jeg, altså. Jeg husker en gang jeg skulle feire 17. mai i byen, det tror jeg kanskje var første gangen, og da kom jeg altså hjem, eller tilbake igjen med fylkesbauten, med et svært spann med rømmegrøt. Ferdig rømmegrøt. Ja, veldig bra. Ja, Bergen, ja. Mm. Og da, så landet du i Bergen, og så lurte du på hva du skulle her? Eller bare, du ville bare flytte til en by, eller hadde du en plan? Jeg hadde ikke noen sånn store plan, annet enn at jeg hadde lyst til å flytte og bo i en by. Ja. Men så var jeg litt sånn bekymret og redd av meg og sånn. Da, som sagt, jeg tørde jo ikke å reise til Oslo, så måtte det bli Bergen, og så... Men så fikk jeg meg jobb, og da husker jeg at jeg la seg en annonse i Bergens Tidene, som vi overterte på inn i Sogn da, vet du. Og så da var det en familie ute i Blomsterdalen som trengte en au pair, eller praktikant, til å passe ungene sine. Så da hadde de slegget seg ihop to familier der ute,
og averterte etter et menneske som kunne passe ungene deres. Perfekt. Og da søkte jeg på den jobben via BT da. Det var jo ikke Google nok så helst den gangen, så det at, og så fikk jeg søn med jobben. Ja. Så da flyttet jeg til Store Såta i Blomsterdalen, rett der med Birkelandsskiftet. Oh, ja. Ja. Og så fikk jeg flytte inn i kjelleren til besteforeldrene til disse ungene. Ja. Og da husker jeg at jeg, da fikk jeg lov å bruke telefonen deres. Mm-hmm. For, så jeg kunne ringe hjem inn og slik da. Så da ble det en fin overgang, for da bodde jeg i Blomsterdalen. Der er det jo ganske landlig. Ja. Og så kunne jeg da ta bussen inn til byen når jeg hadde lyst på fest og moro og oppsøke bylivet. Da. Så det var det første året. Ja. Perfekt kombo da. Mm. Ja. Ja, og så flyttet jo du, når du var ferdig i Blomsterdal, så, eller flyttet fra Blomsterdal, så flyttet du til Sandviken. Stemmer ikke det? Eller jeg på helt korrekt. Bærtur. Ja. Fy søren, så flinke dere har vært. Ja, jeg flyttet faktisk innover, og begynte da på noe som den gang hette forkurs til ingeniørhøyskolen, for at jeg hadde, det, på gymnasiet i Sogndal så hadde jeg tatt språklinja, og så hadde jeg fått for meg at jeg heller ville prøve meg på ingeniørhøyskolen, og da trengte jeg liksom fysikk og matte og kjemi og sånt, og da begynte jeg på forkurs til ingeniørhøyskolen først, og det var i Lars Hilles gate. Og så begynte jeg på selve ingeniørhøyskolen da etterpå. Herlighet, det er ikke småtteri. Neida. Ja, det var fordi at du allerede da tenkte litt sånn, jeg har lest om det, alt vi leser om nå er jo ting som vi antar det er riktig, men det var at du var tidlig opptatt av sånn bærekraft og miljø og klima og sånn. Var ikke det det på en måte som drev det litt til å gå den veien, jo. Ingeniørveien? Jo, det var det, for at når jeg, dette begynte med at når jeg satt på bussen mellom Leikanger og Sogndal, for jeg gikk jo på gymnasiet i Sogndal, så drev de med et sånt stort veiprosjekt på andre siden av fjorden. De bygde en veg inn til noen plasser heter Fimreite. Og da så jeg at det ble sånne store sår i naturen underveis i byggingen. Det var ikke bare at det ble en veg du så i landskapet, men det var mye sånn fyllmasse og greier som lå rundt omkring. Og da tenkte jeg, søren heller må jo kunne gå an og bygge noe, eller skape noe uten å lage så store sår i naturen. Mm. Og da bestemte jeg meg egentlig, jeg skal jobbe med noe som har med, den gangen brukte jo ingen ordet bærekraft. Nei. Det var ikke, det er jo blitt et moteord etter hvert. Så, men det handler liksom om hvordan kan vi skape ting uten at vi lager for store sår da. Og så hostet jeg opp en linje på ingeniørskolen som hadde noe med klima, miljø, og så tok jeg en hovedoppgave som handlet om, det var rett og slett fiskeoppdrett, hvor jeg så på hele prosessen fra egg og melke til yngel, til smolt, til laks, ut i merene, brønnbåter, hente, rett på slakteriet, pakke, orge, og så servere på kantina som et laksesmørbrød. Ja. Hva kan vi gjøre her for å forminske altså alt mulig som har med forurensning å gjøre da? Så det er på en måte det jeg tok hovedoppgave på. Ok. Ja. Og det er jo på en måte en sånn prosessoppgave som du kan bruke til alt fra chipsfabrikker, bilfabrikker, altså det trenger ikke være laksoppdrett, det kan være hvilket som helst produkt. Ja. Og gå inn og se på alle prosessene liksom. Akvaingeniør, var det det du ble da? Sant? Ja. Spennende. Mm-hmm. Ja, for det er jo sånn, jeg vet ikke om det er rykte eller om det er sant, men når man kjøper frossen fisk, så har han gjerne vært i Kina. Først fisket i Barentshavet, og så kjørt til Kina, og så tilbake igjen. Det er 100% korrekt. Så der kunne jeg kanskje lest den oppgaven din og funnet noen lure, noen gode triks. Noen lure svar. Ja. Ja, og så var det noe med, nå bare erindrer jeg så vidt at da ringte du på en jobb på ute, grunnen til at du kom med i på en måte værformidlingen da, eller værmedling, var at du ringte og sa at du hadde en bak, eller du visste noe om, du kunne på en måte bidra til at de kunne gjøre det på en bedre måte ute i
Nordsjøen, var det noe sånn? Ja, det var noe i den duren der, for det som skjedde... Du tok jeg bare... Så er du god, Markus. Ja, takk skal du ha. Jeg kan klippe vekk det etter etterpå. Ja, nei, men det var noe i den duren, ja. For det at jeg jobbet jo på den gang Bergens storstue Bankerotto. Åja. Og der var jeg bartender i noen år. Og der har jeg sett deg før, ja. Stemmer. Ja, det kan hende. Det kan hende. Og fast gjest. Ja. Det var veldig kjekt faktisk å jobbe der. Ja. Og så, mens jeg var student da, så jobbet jeg der, og så tilbudde de meg en jobb. Når jeg var ferdig på ingeniørskolen, så tilbudde de meg en jobb fordi at de skulle ned på Zachariasbryggen, for de skulle åpne en bar der. I et litt annet konsept enn det hadde vært før. Og da fikk jeg hele det prosjektet i fanget, og det synes jeg var kjempespennende, så jeg sa jo ja til det. Og når jeg hadde, det hette den gangen Havariet Øl og Vinstove. Mm. Havariet? Havariet hette det den gangen, ja. Okay. Og så, ja, det hadde noe med noe sånn historie ned på bryggen og sakken å gjøre, for at jeg hadde lyst til å skulle hete noe annet, men vi kunne liksom ikke fravike fra det navnet, for det handlet om noe, et eller annet der nede, jeg husker ikke helt hva det var. Nei. Men det var det eneste jeg ikke fikk bestemme da, det var navnet. Og så, etter at jeg hadde holdt på der nede et par år, så var det mora mi som var veldig sånn på meg, at du skal ikke finne deg noe annet å gjøre, fordi at den der utdannelsen din blir jo veldig foreldet etter hvert så årene går, og du er jo i en helt annen bransje å holde på. Så hun var veldig sånn å pushe meg til å søke, for hun så for seg at det å jobbe i restaurantbransjen, mye kveldsarbeid, nattarbeid og helgearbeid, det er jo kanskje ikke det beste for henne hvis du skal få deg på sikt en familie eller noe da. Så hun var veldig sånn å mase på meg på det, og så var det da, ok, nå får vi se, hva er det egentlig jeg har lyst til å holde på med da? Og da var det typisk Elikari-resonering. Jeg elsker Toro-tomatsuppe. Jeg elsker liksom Toro-produkter. Oi, kanskje jeg kan bli produktingeniør eller noe sånt i Toro. Så da sendte jeg en åpen søknad til Toro. Og så sa jeg, hva annet jeg liker? Jeg liker jo is. Og så sendte jeg en søknad til Henny Olsen Is. med samme greia. Og så satt jeg liksom og ventet litt på svar derifra da, og så bladde jo i aviser, for det gjorde jo vi den gangen, bladde jeg i BA, og så las jeg i BA at Storm Weather Center den gangen, de skulle kjempe om en ny kontrakt med Hydro, med Statoil var det. Og så tenkte jeg, åja, skal jeg inn i olje- og gassbransjen? Ja, da trenger jeg jo en sånn quality manager. For det, du får ikke levere en dritt til olje og gass uten at alt er dokumentert, og du har et ordentlig kvalitetssikringssystem som er sertifisert og sånn. Mm-hmm. Og dette kunne jo jeg fra hovedoppgaven min, for det var jo akkurat det jeg hadde jobbet med. Så da bare stilte meg til TNS og sier, ja, serieaviser, dere trenger en som meg. Ja. Fordi at dere skal jo bli sertifisert og bygge opp et ordentlig kvalitetssikringssystem, og det kan jeg alt om. Så fikk jeg jobb der da. Fantastisk altså. Og ja. Du åpnet jo alle litt tidligere, så sier du det at du var litt sånn redd og ville bo nært din mor og din og kort vei hjem og sånne ting, men du strutter jo av selvtillit når du kan gå inn. Det første gang. Når du kan gå inn og si, dere trenger meg, dette kan jeg, dette er jeg god på. Det vitner jo om en enorm selvtillit da. Ja, og jeg tror jeg er en litt sånn der snurrige type, for at på den ene siden så har jeg et litt sånn mot da. Mm. Ja, det går så det går liksom, og så er jeg ikke så nøye. Litt sånn slurvete og rusten i kantene og kaster meg på ting, men så på den andre siden så er jeg veldig sånn redde for mye rart. Ikke sånn at jeg har noen sånne fobier eller den stilen, men jeg kan være litt sånn bekymret da, for ting, men samtidig så kaster jeg meg på. Jeg har jo null, jeg bruker å si at jeg er liksom så naiv at jeg tror at alt går bra hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner hva du mener. Men gud av meg, hvor mange ganger jeg har vridd meg etter jeg har lagt meg om kveldene og så begynner å tenke på ting jeg har sagt og gjort, så blir jeg kjempeflaue. Jeg har nok sikkert en litt sånn korte sånn der
hva det heter, sånn refleks impulskontroll. Impulskontroll, ja. Ja, ja, ja. Den kan være veldig sånn ikke eksisterende til tid, og da blir jeg veldig flau av meg godt selv. Å høre, tenker jeg. Vi er flere i den båten der. Ja. Ja, vi kan jo, nå sporer vi litt av det vi skal gjennom her på en måte, men vi kan hoppe tilbake igjen, for det at når vi snakker om selvtillit og det der å tørre å by på seg selv og sånn, så har jo jeg, om ikke Markus har satt mye på været, så har i hvert fall jeg gjort det. Mm. Og da har jo jeg sett at du har fortalt værmeldingen på samisk, ja. På, og du har sunget værmeldingen. Mm. Det er jo, altså, det skal jagge guts til for å gjøre noe sånt, altså. Var det noe du, var det godt planlagt i forveien, eller? Ja, på, hvis vi skal ta dette stevet først, så hadde det sånn at TV 2 skulle begynne med den X-faktor-serien sin. Og da skulle de kjøre noe litt sånn utenom det vanlige promotering på det, og da tok de kontakt med nyhetsavdelingen og sporten og været da, og lurte på om vi kunne gjøre, bidra nok, med noe i forbindelse med promoteringen av det nye programmet. Og da fikk jeg en telefon fra den gang Kjell Øvre Helland, som var redaktør for TV2-nyhetene på det tidspunktet, og sjefen min i Storm Geo da, som det heter nå. Og så spurte, og ga det klarsignal for at ja, det kan Eli Kari kan gjøre det. Ja vel, akkurat det. Så ringte de meg, og så var jeg litt grann i travel akkurat da, og da jeg sier ja til alt deg. Ja. Så jeg bare hører noen greier, bla, og så sier jeg, ja, det kan vi, det går fint. Bare ring meg dagen før. Og så får jeg en telefon etter godt en stund. Jeg har jo glemt at jeg har sagt ja til det. Ja. Og så sier jeg, ja, er du klar for i morgen? Jeg, ja, ja, hva mener du? Ja, nei, du skal jo synge værmeldinga. Og så sier jeg, hæ? Skal jeg synge værmeldinga? Ja, det har jo vi avtalt. Og jeg bare, nei, vent litt her nå. Ja, sånn på ordentlig da, eller? Ja, sånn på ordentlig. Og vi har laget, forfattet et manus på en melodi, så kan du se på det. Det var dagen før. Og så sender de meg et manus på en vinsjan på kaja. Åja. Og da bare skjønner jeg, nei, dette går ikke. Jeg er jo nødt til å ha et autentisk værmelding. Det skal jo være den værmeldingen folk får på TV 2 den kvelden, så det kan ikke være tull. Mm. Det er det første, og det andre, det må være en sang og melodi jeg kan. For det er at jeg må jo eie det. Jeg må jo føle meg trygg i det da. Klart. Og så sier jeg, ja, hvilke melodier, for at vinsjen på kaja, men så han går jo tregt, det er en fin sang, men han går jo litt sånn tregt, og jeg kan ikke liksom annet enn den her, ni, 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 det er liksom det eneste jeg kunne. Ja. Og så sier jeg vet hvilken sang det skal være. Jeg skal kjøre en låt som jeg driver og synger på fest og har gjort i hele oppveksten. Den kan jeg, uansett promille, den tar jeg. Ja, hvilken sang er det? Jo, så det er rett og slett Ola Tveiten. Og det er jo mer et stev, men det passer til min nynorske profil, og så har det en svung og et tempo som kan stå seg til værmeldingen da. Ja, det var greit, de sa jo ja til alt da, for de var jo sikkert bekymret for at jeg skulle trekke meg. Ja, det tror jeg nok. Og så det kjører vi, og så fikk jeg hjelp av en manusforfatter, så gjorde det at vi skrev på en måte de verslinjene, men med åpne ord, sånn at jeg kunne sette inn dagens værmelding dagen etterpå, med det ferskeste varslet da. Og så satte vi i gang, og da hadde jeg en kollega som sto ved siden av kamera i studio og sånn, ding, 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 sånn at jeg skulle holde tempo. Så får vi litt sånn Karus og bakker seg nå. Vittig. Ja. Sånn at jeg ikke, for jeg må ikke miste tempo, jeg må eie det helt ut, for ellers så blir det bare flaut og pinlig. Mm. Vestlandet får byge, og kuling bles ved stadt. Sørlandet får en regntung dag, men tørker vel opp snart, og dagen vært lang, og han vært trist. Sudli da, sudli deg, bygger og torden hist og pist. Sudli da, sudli deg. På Østlandet blir det grått skyer, ja, det er flott på fjellet. Regner det brått, sudli da, sudli deg. Så, og da skal jeg si noe, den ble godkjent. Gikk ikke direkte da, men den ble godkjent av disse sjefene. Og i 30 sekunder etter det var gått på lufta, så brøt telefonen min, den bare brøt ned. Altså, det ringte, og det bare gaulte på med tekstmeldinger,
utenfor huset mitt en time etterpå, da bodde jeg oppe i, på Midtun, nei, på Øfstun, så stod, var det fullt av journalister. Og neste morgen, når klokka var 8:30, da skulle jeg på et sånt seminar på jobben, og da hadde jeg gjort 8 radiointervju. Det var helt sykt. Var det, ble det 2 leirer og noen som syntes det var helt forkastelig, så var det, eller var det bare kun positivt? Nei, jeg har aldri hørt noe negativt om det. Nei, sant. Og det var så vittig, for på VG så siterte de helt dette sang hun. Ding, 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 ned. Og hadde ringt til TV2 og fått liksom skrevet hver eneste strofe som ble... Og den, dette tror jeg var i september eller noe sånt, men utover så vann jo de... det der firma som hade lagat den pakken för X-faktor. Mm. De vann ju flera priser i Europa för den syngende värdamen. Ja, både i Reykjavik och i Amsterdam och det bara tog allt av priser. Det är ganska kul att tänka på. Det är tufft alltså. Ja, det är tufft. Ja, och jag bara huxade jag spankulerade ut på utanför garagen där som vi bodde. Jeg følte meg som Michael Jackson, vet du. Det var bling-bling og paparazzi-lys og masse intervju. Og folk var helt over seg. Det var, og når jeg kom på det der, den der seminaret, så han, sjefen min i Storm, han sto med den dyreste champagnen til meg. Fordi at det, og det var masse den gangen. Da hadde den fått i løpet av en time sånn her 100,000 visninger eller et eller annet. Husk på dette, det var jo i 2009 eller noe sånt. Mm. Så det var jo, det gikk jo helt bananas, vet du. Det var så moro. Ja, det er helt rått. Det er helt rått. Og du fikk også dialektprisen, du da, sant? Det var en av prisene. Ja, jeg har fått flere dialektpriser, faktisk. Ja, du er det, ja. Jeg bare fant igjen, så det var bra da at du fikk flere. Ja, ja da, men, ja, men om det var knyttet opp til den sangen, det vet jeg ikke helt, men... Men ja, jeg har fått... jeg bare kom på det siden du sa det med dialekten, ja. Ja. At, men det var veldig moro. Og så var det veldig stor fallhøgde. For det kunne jo bare blitt kleint. Ja. Og blitt kjempepinlig. Men så tok vi den sjansen da. Og det gikk heldigvis bra. Ja. For det som sagt, du tar jo alltid en sjanse på at det bare blir dølt. Men jeg tror at fordi... Det var, jeg var så opptatt av at det skulle passe meg, jeg skulle eie det selv, og ikke liksom bli hevet ut i noe jeg ikke hadde kontroll på, så tror jeg kanskje det var litt av nøkkelen til at det gikk såpass bra da. Mm. Å komme som en systrenning, ja. Kaller du deg det? Systrenning, ja, det systrenning. Sier det. Ja. Å komme til Bergen, og så på en måte, sånn, oi, storby, og bra at du valgte Bergen da, som er jo den beste, i hvert fall her i landet. Ja. Beste byen å være i og komme til og bli værende, og så bli en del av studentmiljøet og sånn, og så litt tilbake til den bar-tiden din, fordi at du har jo også fått tid og anledning til å utdanne deg til bartender ja, det er på en måte det som er titelen din. Ja. Så gøy. Okay. Vil du fortelle litt om det? Ja, det hvorfor kan jeg. Det? Var det fordi at du var glad i drink? Ja, jeg er veldig glad, men jeg er jo fremdeles veldig glad i drink. Ja. Men nei, det som er med meg er jo ofte at jeg, hvis jeg først gjør noe, så blir jeg veldig engasjert. Ja. Og når jeg begynte på Bankerotto, så begynte jeg på det som jeg kalte en gang for jordejente. Og når du er jordejente på Bankerotto på en nattklubb, så betyr det at du går rundt og serverer ved bordene. Det var det de kalte det. Så det var det jeg fikk. Først så begynte jeg på ryddingen, og så ble jeg etter hvert jordejente da. Men den gangen så var jo det Nordeuropas lengste bar. Det var jo 7 bartendere som sto i hovedbaren på rekorda. Alle var sånn her helt sånn der... sirlig antrukket i tvers over sløyfe og svarte vester, og det var bare sånn... Drev de med sånn cocktail? Ja, noen gjorde det også. Men alle de som sto bak den disken hadde gått opp til bartenderprøven via Norsk Bartenderforening, eller de var utdannet fra yrkesskolen da, den gangen, eller yrkesfag. Så det var ikke bare å komme seg bak den disken. Og så tenkte jeg med meg selv, fader heller, dette her har jeg også har lyst til å stå bak den disken. Og når du gikk der og sprang og serverte med borden og sånn, så kommer du i kontakt med gjestene på en helt annen måte. Og den gangen var det ingen som visste om MeToo. Det var mye klyping i ræva og klasking på kjøkkenet og masing og sånn da. Så tenkte jeg, åh, bare hvis jeg får den der disken framfor meg, så da står du nå i hvert fall litt sånn alene, sant? Ja.
Og så spurte jeg sjefen min om du, hva skal til for at jeg også skal få stå bak der? Jeg og, det der er mitt mål, jeg skal stå bak der. Ja. Da hadde jeg jobbet der i cirka et år. Og da sa han, ja, men du må, da må jo du, sant? Enten ha 3 års erfaring, eller så må du være utdannet kokk eller servitør for å kunne, det var kravet for å kunne gå opp til bartenderprøven. Og så ble jeg litt sånn, åh, 2 år igjen da, ja, ja, sant? Og så sa han, men så er det en mulighet til, sier han. Og det er at du kan bli anbefalt av andre medlemmer. Da var det liksom, for hvis du var et spesielt talent da, eller et eller annet sånt det der, så fikk du en anbefaling, og da kunne det komiteen da godkjenne at du gikk opp til eksamen. Både først var jo det skriftlig, og så praktisk. Ja. Så sa han, så hvis du viser at du er interessert nok, lager deg ditt eget kartotek, får deg en mentor, en av de andre bak disken, og viser at du mener alvor, så skal jeg anbefale deg. Mm. Og jeg satt jo i gang selvfølgelig, og begynte jo med en gang, sugde tak i en kar, en sette Kjell, som nå er en av mine beste kamerater, fremdeles, som ble mentoren min, og satte i gang da. Og så fikk jeg den anbefalingen, og da gikk jeg opp først i skriftlig eksamen, det var kjempe masse, altså, det var, du måtte lære deg alt om produsent av vin, og du, ikke, det er ikke like mye som en sommelier, men det var faktisk ganske mye om vin også. Mm. Så det klarte meg å stå da, for det var veldig bredt tema, og så var det praktisk eksamen. Og da gikk jeg opp i eksamen i Singapore Sling og Dry Martini. Ja, det. Ja, så det tok jeg eksamen i. Og så gikk det bra, og da begynte jeg å konkurrere i fancy cocktail, mest fancy cocktail, og så satt jeg mye i dommerpaneler rundt omkring og sånn da. Så var ganske aktiv der lenge egentlig. Kjempe kjekt. Du har vært med i VM og du i cocktail... Cocktailmixing, ja. Mm. Og NM, flere NM. Ja. Vi hadde blant annet et NM her i Bergen, husker jeg. Det var kjempe moro. Stilig. Ja, du har jobbet med... Ja, så du kjenner... Du bodde i Blomsterdal, og der kommer jo Barekstein fra, jeg kjenner. Ja, Stig, ja. Yeah. Du kjenner han også, kanskje? Ja, jeg kjenner han selvfølgelig. God gin, jo, ja. Nei, vi skal ikke reklamere. Hysj da. Nei da, hysj da. Ja, nei. Men jeg har jo en gin jeg også som er produsert, og som er laget i lag med Stig, en rose eller en pink gin. Oh. Ja. Som er i salg? Ja, altså, ja, den er på pole. Og den oppi der, ja, for det var bare sånn, jeg hadde lyst å lage mitt eget brennevin, gått og lurt lenge på hva det skulle være, havnet på en pink gin. Ja. Det var akkurat i startgropa for Stig. Mm. Jeg ringer til han igjen, sier jeg, hallo Stig. Halloen. Ja. Husker du meg fra Blomsterdal? Ja. Ja. Nå skal du høre, jeg skal lage en rosa gin, og du er den beste. Da hadde han akkurat vunnet noen priser, internasjonale priser for sitt flaggskip, som er den botanical ginen sin. Ja. Så du er den beste. Jeg har flere på lista, men du er den beste. Du skal lage den ginen i lag med meg. Ja. Og så gikk det, tenkte han litt på, og sa, ja, det greit det, vi gjør det. Så ut på Flesland, og så utviklet vi den, brukte 2 år på faktisk. Ja, sant. Og da hadde jeg, da gikk jeg rundt ned på Galgebakken og høstet masse bjørkeblad fra bjørketrene da, rett etter 17. mai, tørket deg på stovegolvet og hevde deg opp i kakeboksa. Så hadde jeg reist deg hjem igjen til Sogn og hentet bringebær, og så hadde jeg rabarbra fra hagen min på Nordnes. Og så ut til Stig med alt dette her, og så begynte vi å blande og mikse da, og så sier han, du, vi må balansere det med noe søtt. Og da kjørte vi på med vanilje, og det er jo ikke lokalt. Men bortsett fra det, så er alt lokalt. Herlig. Så kult. Dette er lokalt fortalt. Ja. Nå er vi på det. Kommer vi ikke nærmere. Og vi har faktisk, nå vet jeg ikke om det er Bareksten eller Bareksten. Så er Bareksten. Bareksten. Mm. Jeg har jo han på listen over en vi har lyst til å høre om, har lyst til å komme i podden og snakke om... Ja, om det han gjør ute i Blomsterdal. Ja. Og så må vi på Polo få tak i en sånn pink gin. Jeg ringte faktisk til Stig i går. Han, jeg tror han er i Meksiko akkurat nå, men klart han kommer hvis han har tid. Vi skriver en mail til han en dag. Jeg bare ringer og sier, hør her Stig, nå skal du møte opp. Ja, fra øvre fjellene vei. Lokalt fortalt. Da tar du deg av det der, Erik. Det er bra.
Det er veldig kjekt, det er så gøy, for, ja, for da blir det sånne ja, koblinger, hele Bergen har en eller annen sånn sammenheng, ja, ja. Det viser seg gang på gang altså. Ja, og etiketten er tegnet av naboen min Ingis. Oi. Som er jo kunstner og som hører til nede i Sissunnsgatet, der har det et sånt kunstnerkollektiv, ja. Og hun er kjempeflinke, og apropos lokalt fortalt, hun skulle dere nesten tatt med podcasten, for hun har hatt et stort prosjekt der som heter Det far min lærte meg. Oi, ja. Og så har hatt utstilling nede på Café Opera. Det er et kjempekjekt prosjekt, apropos yes. lokalt fortalt. Hvor vil dere kontakte? Vi skal notere det, absolutt. Mm. Ja. Og da, ja, for du nå snakket om hagen din der ute, så da kan jeg vist ikke en tur ut på Nordnes da. Ja. For der har vi også lest litt om at der koser du deg i et godt gammelt hus. Hva sa du det var fra? 1601. 1601. Mhm. Strangeplassen. Strangeplassen 2, ja. Ja. Og så sa jo vi litt før vi startet, eller vi snakket sammen litt før, så sa du at du har bodd lenger i Bergen enn i Leikanger. På Leikanger. På Leikanger, ja. Beklager. Ja. Det lover seg i Leikanger. Jeg skal klippe og lime etterpå. Ja. Nei, det skal jeg ikke. Det lover jeg. Det tar feil. Ja. Men, og vi har en Morten Hammerborg, han har vi snakket med, så han skal komme inn. Og han sa at alle kan bli bergensere, bare man vil. Ja. Mm. Det har jeg betrakter godt du meg som, nei meg, deg nå går jeg bare, du er jo ikke bergenser, jeg er på vei ut du er bergenser, du er ikke det? Jeg har jo bodd her lenger enn jeg har gjort på Leikanger da. Men vil så, du kalle deg bergenser hvis jeg spør? Vet du hva, jeg hadde lett gjort det selv for, men jeg har ikke lyst til å fornærme bergenserne. Nei, men det, jeg har jo hørt at du må være 7 generasjoners bergenser for å være en ekte bergenser. Neida, det der tok han opp. Han tok det opp i en veldig ok podcast som han er Ståle professor tips, ja, han er professor på høyskolen i ja. Moderne historie, ja. Og han sa at alle kan bli bergenser, hva var det, så lenge man ønsker det. Ja, det er jo kjempefint sagt. Og da må jeg også si at veldig mange bergensere har jo røte fra Sogn og Fjordane. Ja, sant. Mm. Jeg, ja. Jeg bare tenkte vi skulle ut på Nordnes, men... Ja, ja vi er der ute. Vi er der ute ja. På Strangeplassen, sant? Mm. For dette huset som du bor i, fine lille huset... Lille, det kanskje ikke, men jo, det er noe... Jo, det er bittelite. Er det bittelite? Ja, alle ja. Kaller det for dukkehuset. Åja, såpass. Det høres veldig ja. Koselig ut da. Ja, det er ja. Veldig koselig. Og fra 1600-tallet, og så ja. Så vi jo også litt på Nordnesrepublikken. Det er jo et helt eget, sant? Det er jo en halvøyen der ute. Det er jo en helt egen, et helt eget miljø, sant? Mm. Det er litt sånn... egen byavis, nei, ikke byavis, men sånn, ja, Nordnesrepublikken, det var jo ja. Digital, og der var det noen intervju med deg, ja. Der du sa at du elsket å bo på Nordnes. Ja. Har du lyst til å fortelle litt om hvordan det er å bo på Nordnes? Ja, og vet du, det er bare helt fantastisk. Ja. Og det, vi som burde kalle det jo bare for bygda i byen. Ja. Det er så stilt der ute. En skulle ikke trodde at du bare er 4-5 minutter fra Torgallmenningen. Det er, du hører fuglekvitter, du kjenner alle naboene, det er helt fantastisk med unger. Veldig mange har en sånn forvrengt idé om at unger i sentrum er ikke bra, en må ut i det vi kaller på Nordnes for suburbia med unger og sånn, men vet du hva, Nordnes skole det er en skole med masse mangfold med elever som er alltid fra sitt rullestol til det er så utrolig fargerikt miljø der, sånn at ungene helt fra starten av forholder seg til mangfold. Det er ingenting som er rart eller mystisk eller annerledes. Alle er liksom like, alle er like uansett om du har 2 mødre, 2 fedre, en mor, en far, kommer der eller her eller derifra liksom. Så det er faktisk helt fantastisk. Og du har liksom buekorpset der ute, du har Nordnes idrettslag, det er veldig kjekt å vekse opp på Nordnes. Vi kaller jo ungene bare for smaukattene, og de springer rundt og styrer på i smauene der. Så det er fint. Og så er det det der med at vi går på døra til hverandre. Ja. Sånn som vi gjorde i min oppvekst. Vi avtaler ikke noe voldsomme greier, vaskende hele huset, bare for at noen skal stikke innom. Det er bare liksom, hallo igjen, du er hjemme, ser jeg. Helt jo, ja, kom an, inn, vi tar en kaffe. Deilig. Og det, vet du, jeg bare elsker sånn at du står inne i kåken, og så hamrer det på kjøkkenglaset, så er det en liten smaukatt som sier, hva er det går, eller hva? Kan du spå til middag? Kan jeg få en pølse, Bette? Eller, tørst, jeg har noe soft. Ja. Sånn drev jo vi på når vi var på samme alder, og det er veldig kjekt. Ja. Ja, det er veldig kjekt. Ja, det er kjekt. Det er godt å høre faktisk at det faktisk sånn er der. Mm. Det er det. At det ikke er helt utløtt. Ja. Ja.
Du høres mye mer ut enn en bergenser enn min sønn. Det er veldig bra. Det var en bra... Hva er det det går i? Har du en pølsebete? Det er veldig bra. Har du fisk hele tiden? Hvor tid skal dere ha burger? Kommer på onsdag, jeg da. Jeg leste jo litt om, og det var i Sandviken, tror jeg, dette huset du bodde i der, så rant der en bekk gjennom huset. Ja, det stemmer. Men inni den, huset? Ja, men det var på Nordnes. Det var på Nordnes? Det var på Nordnes, ja, for at jeg bodde i Trangesmauet et par år da, før jeg flyttet ned på Strangeplassen. Og der kom det plutselig vatten ut av veggen. Og det var jo det helt krise selvfølgelig, å få vatten i hus, det er jo ikke bra. Men akkurat i den bakken, så er jo nesten alle kjellerne moldekjellere. Det er råkjellere uten gulv. Eller. Mm. Og greia med det er jo nettopp på grunn av vattnet. Sant? At, ja. Hvis du har bare en jordkjeller, så er ikke det verdens verste ting hvis det kommer litt vatten inn der, for det renner bare naturlig nedover da. Problemet er jo hvis en begynner å pusse opp og banke inn disse her kjellerne, for da blir det jo store skader hvis det kommer vatten inn. Og det var jo det som var skjedd med mitt hus, hvor jeg hadde kjøpt det ganske nye og pusset, og så hadde den ikke tatt høgde for naturen selv, med drenering og alt det greiene der, så vi som er født på 70-tallet er oppvoksen med. Og så... var det en dag det bare begynte å renne ut av veggen, og det var fordi at de litt lengre oppe hadde litt for høy vannstand i sine systemer da, og så rann det over inn i min kjeller. Og da var det litt sånn at jeg tenkte at det er jo egentlig litt katastrofe, men jeg må jo prøve å snu det til et eller annet. Så tenkte jeg, oi, kanskje jeg kan ha en fontene i kjelleren eller et eller annet. Jeg er noe moro ut av det da, når det først er noe skjedd. Men så, når vi gjorde jo masse søk, og det ble jo tatt sånne farger av vatten for å se hvor kommer det egentlig for oss, sånn. Så jeg gikk bare opp til naboen og sa, du, den der sluken der, den ser ut som det er lenge siden du har renska. Og så renska det den, og så da bare forsvant vattnet. Åja, ok, så det var ikke verre enn det, altså. Det var ikke verre enn det, men det holdt noe på en stund da. Det drev på en stund før det ga seg. Ja, riktig. Alright, og så flyttet du jo til dette huset som jeg er veldig interessert i da, fra 1601, for det er jo... himla gammelt. Ja, det er kjempegammelt. Det er nesten så vi ikke tror på det. Ja. Men på skjøtet så står det at huset er bygd en eller annen gang på 1600-tallet, så derfor så står det et spenn da fra 1601 til 1686. Åja, ok. Så en eller annen, det kan like gjerne være bygd i 1601, så i, det står det på skjøtet da. Og det har stått på samme plassen, og det i alle disse årene, men det er jo klart det har jo endret seg litt med opppussing og utviding og sånn, tipper jeg. Men den grua som jeg har på kjøkkenet mitt, den har sted på samme plassen hele tiden. Og så er det noen av veggene som er ifra helt tilbake inn til dess. Wow. Og så er jo dimensjoneringen veldig snåle, for at folk var lavere den gangen. Ja, selvfølgelig. Sånn at det er ganske lavt under taket, og så har jeg en dør opp så du må bøye det ned nesten fra du er 10 år gammel opp, så må du bøye det ned, og det sier jeg var sånn at når folk kom på besøk eller uvedkommende kom, så var det viktig å ha lave dører. En ting var å beholde varmen og ikke ha så store dører, men det var det at da måtte folk bøye seg for å komme inn, og var det da en fiende, så kunne du bare smelle til han. Oh, ja. Fordi at han kom alltid inn med hovedet først. Ja. Kjempesmart, det skulle du bare fortsatt med. Ja. Så der, men der har det jo vært alltid fra sånn gledespikehus til, og de drev jo mye på med om ikke direkte henrettelser, så var det en del avstraffinger der med at du sto i gapestokk, og så det er jo mye sånn, på Nordnes det er jo masse heksbrenning, og mye, Galgebakken har jo navnet sitt, fordi det var jo mye som skjedde der da. Så det er jo klart at der er det veldig masse historie, og det er også mange andre veldig gamle hus. Men det huset mitt, vet du, fordi det har eksistert siden 1600-tallet, så er det litt morsomt å tenke på at helt opp til 80-tallet så hadde jeg sånn kaggedass der som jeg nå har gang. Ja.
Ja, det er spesielt. Da var jo jeg sør meg tenåring. Ja, ja. Da gikk jeg på dassen, kaggedassen der ute. Ja. Det er helt utrolig med den utviklingen. Ja, det er det også. Også 1980, det var jo som det var i går, men det er jo ikke det. Det var som vi sa forrige gang, Ståle, at når vi begynner å lage sånn lokalhistoriepodcast, da er vi, kommet opp i en god alder. Ja, det er helt sant. Så 80-tallet var i går, men på en annen måte. Vet du hva navnet kommer fra forresten? Strangeplass? Altså nei. Strange, er det Strang, er det et navn, eller er det... Jeg vet ikke, men det er mye, det har jo både Strangesmau og Strangebakken og Strangeplassen, altså det må jo ha vært Strangehagen. Men det har ikke funnet ut av, vet du? Vet du noe om det? Har dere nei, funnet det var, ut av det? Nei, jeg lurte på det, jeg prøvde å finne litt, men jeg så ikke noe... Nei, men dette kan jo ikke stå uavklart, så jeg måtte lete litt nå i etterkant, og jeg har funnet svar. Og det var litt ekstra veldig gøy, for her fant jeg også atter en gang bånd til andre steder i Bergen. Og ikke nok med det. Det er jo rett her i nabolaget. Et kjent sted som vi både har hørt mye om, og skal høre mye mer om i Lokalt fortalt. Men alltid tur og orden. Først Strange. Hvor kommer dette navnet fra? Jo, alle plassene med Strange i navnet er oppkalt etter rådmann Strange Jørgensen. Han levde fra 1539 til 1610, så det var fornavnet der altså. Og han fikk i 1606 et skjøte fra Bergen byråd på en vel 20 dekar stor grunn av Munkeliv klostergods på Nordnes. Og dette området er det som fikk navnet Strangehagen. Og her opprettet han i 1609 det velkjente Stranges fattighus for fattige kvinner. Fin fyr. Og, som en ekstra liten fun fact, Strange Jørgensen var også forpaktet på Fjøsangergård. Og det er jo faktisk Langegården som det heter i dag. Var det noen som sa at Bergen var liten? Og så kan jeg jo i samme slengen si at vi kommer til å høre mer om og fra mennesker som har tette relasjoner til Langegården, og det i en episode som kommer ganske så snart. Men nå, tilbake til studio. Og så lurte jeg på om det spøkte der. Ja, det er jo en del hus som har spøking da, men i dukkehuset, der er det ingenting, tror jeg. Nei. I tilfelle kun frie, gode sjeler som har kommet seg løs og videre og sånn, men den første natta jeg sov i på Strangplassen 2 i det huset, så hadde jeg en veldig rar drøm. Og så fortalte jeg den drømmen til en som er historiker som jeg kjenner, og så sa hun, du må jo gå inn i byarkivet og se hvem som bodde der. Mm. Fordi at jeg drømte at det kom folk til meg og ønskte meg velkommen til huset. Oi. Og det var alt fra en gammel vektar til en 70-tallspappa med, du vet, sånn vest med sånne brune farger og sånn. Ja, ja, ja. Det kom masse folk inn og sa velkommen i drømmen min da. Og jeg husker det så veldig godt når jeg vaknet om morgenen, så tenkte jeg, hva var dette? Jeg har aldri drømt hverken før eller senere. Så, og da var det hun sa, herregud, det er sikkert de som har bodd i hus opp gjennom alle år som kom og ønsket velkommen til huset. Det må jo det, du må sjekke, var det en på 70-tallet som hadde små unger, og har det bytt en vekta der en gang, har det, altså bare sånn for å se, kan det ha vært, hun var helt vild, vet du. Ja, ja, ja. Men jeg gjorde ikke det da, men det er liksom det eneste snåle jeg har sånn konkret opplevd. Det var litt rart. Kanskje vi skal ta det oppdraget, Ståle, og finne ut av det, der om det har bodd en vekta der, og en 70-tallskammerat, og litt sånn. Ja. Du skulle hatt en egen episode, for det kjente jo håren reise seg. Jeg skulle akkurat til å si det, shit, nå fikk jeg frysninger på ryggen. Så, ja. Bra, du kan det, da må vi fortelle historier. Ja. Det er vel jobben din etter hvert, ikke det? Ja. Men det er mange andre hus som kan fortelle mye rart, som har hatt folk medium der for å drive det ut. Oi. For det har vært veldig plagsomt. Åja, såpass, ja. Men ja, for det trenger jo ikke være plagsomt med spøket, eller det kan jo være sånn hyggelig være som du sier, sant, at det kan jo være noen som har en god stemning. Ja, ja, god stemning, men det er artig, det er nesten sånn at dere skulle tatt en egen podcast-episode på sånne på huset, eller på plassen der ute, ja, morsomme historier fra deg som har måttet fått et medium for å få ut alt bråket i huset, og, så det har vært mye rart der ute. Det må vi gjøre, jeg elsker jo det der. Ja, det er veldig gøy. Og jeg bor jo i et gammelt hus selv. Ja, sant. Ja, kan vi ta en historie på ditt hus? Oh, yes. Yes, spøker det deg? Nei, altså, jeg er jo, jeg synes det er spennende, men jeg har på en måte ikke opplevd noe. Nei.
Det er nesten sånn at jeg håper at noen skal vise seg. Men nei, dessverre. Jeg skal ordne deg, Ingen spøke. Da er det stemning. Du, jeg lurte på om vi skulle lage litt fredagsstemning her. Selv om det er, ikke er fredag i dag. Er det greit? Ja, ja. Det må du gjøre. Pense oss over på, hva sier du hvis jeg gjør sånn? Åja, det er min fredagssang. Ja, sant? Mm-hmm. Så vi har lest altså. Ja. Og det som var litt kult, det var at det var litt gøy at du... Du har gjort mye, sant? Nå har vi snakket om mye, men du har jo også en drøm, eller har du gjort det til virkelighet, å bli pyrotekniker? Ja, det er det nye prosjektet mitt. Ja, du er i, ja, så du er i gang med det, og skal faktisk gjøre det. Ja, jeg hadde jo tenkt å gjøre det, men så kom jo korona, vet du. For da hadde jeg liksom meldt meg på kurs og greier da. Ah, ja. Men så ble jo ikke det noe av, fordi at alt stoppet jo litt opp. Og da tenkte jeg at jeg må jo bare ta dette opp igjen, for at jeg elsker fyrverkeri. Det er bare så moro. Og sånn scenepyro med Kiss, for eksempel, med hvor det flammer og litt røyk og eksplosjoner. Det er kjempegøy. Ja, ja, ja. Og sånne der scener i filmer som du ser, er bare veldig sånn i scenesatt, og dynamitt-harry og spreng av biler. Dynamitt-harry, ja. Det er bare kjempemoro. Ja, ja, så det at jeg har ikke lagt den ballen død, og jeg har veldig lyst til å prøve meg. Jeg har liksom tenkt at til høsten så kan det hende deg sette i gang med kurs da. Ok, her i Bergen eller? Ja, det som jeg søkte på eller meldte meg på, det var borte på Østlandet da. Men okay, ja. Brannvesenet har jo noen sånne kurs, og så finnes det litt sånn pyroklubber og sånn da. Men det hadde jeg elsket å fått gjort. Men så vet du jo at det er litt umoderne selvfølgelig med fyrverkeri. For det første er det jo veldig mange som er veldig imot det, og det har jeg full forståelse for, med tanke på dyr og klima og masse sånn å brenne opp en masse greier i lufta bare for akkurat her og nå. Så jeg vet at det er jo litt sånn under utvikling, sånne droner som lager sånne lysshow i stedet for da. Ja, riktig. Men så tenkte jeg med meg selv at ja, men sånn scenepyro, det kan jeg vel kanskje holde på med noen år til. Så. Ja, for drømmen er å gjøre det for Kiss da. Ja, du må kjappe deg, du da. Nå har Gene Simmons begynt å sette seg ned og sånn på scenen, så nå er det på vei. Nei, tuller du? Ja, det var hvis det var noe i, det går jo å rulle på YouTube, typisk når man har bare søkt en gang på, så jeg skal bare være litt nostalgisk og søke litt sånn Kiss, så renner det inn, og da var avvist han sliten, måtte sitte og sånn, så du må kjappe deg, eller du må finne en ny, det er jo masse bra i Bergen da. Iron Maiden kommer jo i sommer blant annet. Ja, der kan jo du snike inn. Hvis du er kjapp, så får du kanskje stjerneskudd på siden der. På Iron Maiden, ja, det hadde vært kult. Har du sett Rammstein forresten? Ja, det har jeg. De tar jo helt. Ja, og han, vokalisten der, han ble jo pyrotekniker, for han fant ut at det måtte han. Ja. De holdt jo på å dø oppe på scenen der, når de fyrte av alle tingene sine. Ja, ja, ja. Så han måtte det lære seg litt, ja. For det er viktig med sikkerhet. Det er det. Mm. Det er det. Kan fort gå gale. Ja, det kan det. Ja. Og disse her drømmene om å lage podcast og sånn, når vi snakket om barndomsdrømmer og Kiss og det ene og det andre, du har jo din egen podcast, du. Opp til flere, faktisk. Ja, vi har drevet på med litt sånn podcast. Det ene er egentlig bare et litt sånn artig prøveprosjekt med, som heter da Eli Kari lurer på, hvor den setter vi i gang egentlig når, da, i forbindelse med korona og sånn da, så da hadde vi noen runder på Haukeland og pratet litt med disse legene som holder på med virus. Så det var jo litt interessant og sånn, men det er noe lenge siden vi har laget noen nye episoder der kanskje skulle gjort det. Og så har jeg hatt en sånn venindepodcast. Ja. Med hun Ingeborg fra... Med Ingeborg fra Lottoen, ja. Eking. Eking, ja. Vi kaller oss for Eking. Så var jo vi på Torpe i lag, hun og jeg, i sommer, og da tenkte vi at kanskje vi skal lage noen artige episoder og snakke litt om hvordan vi hadde det på Torpet sånn, egentlig, det som ikke kom på TV og sånn, da så gjorde vi det, men litt sånn, det er ikke på veldig fast basis, det er mer sånn bare på moro da. Ja, ok. Mm. Ja, Torpet, ja. Da kan vi spore inn på det, for du har jo vært med på både Farmen og Torpet. Mm. Og på Farmen så ble du satt på sånn dronningen. Ja, det stemmer. Ja, men du ville ikke... Jeg hadde glemt. Ja. Men det er sant. Ja. Men dronningen ville ikke du bli kalt? Nei,
Det. Nei, det var jo Øde Nerdrum som er jo, han har jo et voldsomt sånn spulstig vokabular. Ja, det er sønnen hans. Okay. Mm. Veldig kjekke, og vi han er en utrolig skjønn og artig og interessant kar. Mm. Så han begynte å kalle meg det, og da begynte de andre å kalle meg det også. Ja, han visste kanskje at moren til, altså dronning Ragnhild, ja, da Harald var fra Leikanger, og så han deg, og så han liksom sammenhengen, og derfor. Tenkte han at det var noe vi sammenheng. Vi sier det, sånn. Ja. Ja, da. Men ja, nå skal det, det vi ikke avbryte, beklager. Nei. Ja, fortell. Ja, nei da, det var noe bare sånn, det bare ble sånn. Så, men det var jo artig det, det var veldig kjekke folk å være på farmen med, og det gikk stort sett bra. Det var ikke så mye krangling og uvennskap, egentlig. Nei, det er vel kanskje en av de, for jeg har jo fulgt med på farmen. Jeg synes det er et gøyt program. Ja. Og det der er vel faktisk en av de sesongene det har vært minst disputt der inne. Ja, det kan, i hvert fall det vi ser på TV da. Ja, det kan godt hende at ikke det var så mye sånn voldsomme krangler. Det var jo selvfølgelig når det er 12 personer som skal bo så tett, så blir det kanskje litt diskusjoner og sånn, men jeg følte liksom ikke at det ble noe krangling, men det var jo litt sånn gruppering da. Ja, ja. For det at du har kanskje bedre kjemi med noen enn du har med andre, og så på slutten så ble det nok en litt sånn tydelig gruppering mellom oss som var der, men det var aldri noe sånn uvennskap eller sånn krangling og sånn, det var det ikke. Kanskje du skal ta litt æren av det da? Ja, det. Kanskje det. Jeg kan ta et lite klipp til, fordi at hørte på en podcast som du har vært på med Alex Rosén. Ja. For et år eller to siden, og der sa han dette. I dag har vi en fantastisk gjest. Du har regget opp en dame, rett og slett. Ja, og ikke hvilken som helst dame, kanskje en av de mest interessante damene i Norge. Ja. Og hun er nydelig. Hæ? Det er lovord. Ja, det får vi si. Ja. Veldig bra. Gud, i mål, altså artekt. Ja. Så det kan jo være at du hadde en, hva skal jeg si, en god, ja, at du var en god, et godt bidrag inn på farmen. Jeg har ærlig talt ikke sett noe. Aldri sett farmen. Markus ser ikke på TV. Nei, det er så mye andre greier jeg må gjøre, og så glemmer jeg hele TV. Så for meg er det litt nytt, så jeg måtte bare inn og lese om det. Men Ståle har jo stålkontroll. Oi, oi, oi. Stålekontroll. Stålekontroll. Veldig bra. Ja. Nei, jeg tenker jo, du er jo en blid, positiv dame som stort sett alltid smiler og er i godt humør, og så vet du jo det at det er noe på kommentarer, når du er kjent så får du mye Jeg holder meg langt under kommentarfelt og sånn, og det er fordi at jeg vet at det alltid uansett så vil det være noen som ikke liker deg. Det er liksom litt sånn, you can't please them all uansett, og en vil jo veldig gjerne det, og i hvert fall når du ikke har noe som helst baktanker med noe som helst, du er bare sånn, sant? Og det ja, jeg fikk et brev i går blant annet, hvor det var en som syntes jeg var så stygge på håret. Han kunne ikke skjønne at TV2 lot meg se så jævlig ut på håret. Og så er det mulig? Liksom, hva, du fikk et brev personlig til deg? Ja. Nei. Og liksom har klippt ut bilder fra ulike blad han har sett meg i, som eksempel hvor så sinnssykt stygt hår jeg har. Og da tenker jeg bare sånn, det bare er sånn, jeg har jo holdt på med dette i 23 år, og det er alltid noen som skal spille ut av seg noe drit, og veldig ofte så er det folk som ikke kanskje har det så veldig bra med seg selv, sant? Du skal litt til for at du skal gidde og gjøre noe sånt da, men så det jeg bare tar så avstand fra det som det viktigste for meg er jo det at de som kjenner meg og er med meg og er liksom min omgangskrets, at de har at de liker meg, og har et godt inntrykk av meg, og synes det er kjekt å være med meg, og alle andre, det må jeg rett og slett bare dritte i. Ja. Nei, altså, sånn tenker jeg også, altså. Men er det ikke ekkelt å få sånne brev i posten, eller på en måte, koster du bare av deg? Ja, det du ser det, så blir du litt lei deg, sant? Og så er det litt sånn ting du ikke kan gjøre mer, når du går på sånn utsjående ditt,
og oi, så tenker jeg, skal jeg klippe meg for det sitter en kar og synes at jeg har stygt hår? Mm. Jeg kan jo ikke det, jeg må jo nesten bare fortsette og du har ikke stygt livet mitt. Nei, nei, det, nei, det, det kan vi ikke, og dere kan bare se på bildet vi har tatt her i dag, så det blir veldig bra. Men ja, nei, men det vil alltid være sånn. Men det er vel litt sånn å være i rampelyset, sant? Så tror jeg kanskje du har et grunnlag fra denne silotrakkingen din som hjelper deg til å bare stå i det. Og slaktingen og hva det måtte være. Ja, absolutt. Og så tror jeg at jeg har ikke fått så veldig mye sånn hets. Nei. Det er veldig, veldig lite i forhold til, tenk på alle disse influenserne som får så mye felt hver eneste dag i innboksen sin. Mm. Så det, jeg føler liksom at jeg har slått unna med mye. Og det tror jeg handler litt om at jeg provoserer ingen. Jeg melder været. Det er ingen som kan gjøre, innerst inne vet de alle at ingen kan gjøre noe med været, sant? Tenk deg en politiker som står for noe, og så er det mange som er uenige med deg, eller jeg bruker å si at det ære være de som vil være tydelige politikere, for de får sikkert så mye drit, og etter nett og sosiale medier kom, så sitter jo folk der hjemme og bare pøser på med drit, og da blir jeg litt sånn skuffa over mennesket. Ja. Fordi at det, hva er det i oss som gjør at vi har behov for å være så stygge med andre? Hva er det i oss? Jeg kunne aldri satt meg ned og sagt noe stygt til en person bare for å være slem, liksom. Nei, jeg tror du var litt inne på det i sted. Dette er folk som gjerne ikke har det bra, det sant? Og så skal de på en måte nettroll, du skjuler det bak et tastatur. Men du sitter jo litt bak tastaturet du selv også, og formidler litt. Ja. Forfatter er du, i tillegg til alt det andre. Har du noe på gang som du har lyst til å si noe om? Noe nytt? Har jo skrevet ned litt av det du har, med litt bøker om vær, selvfølgelig, kanskje, selvfølgelig. Mm. Overgangsalder. Barnebok. Ja. Og? Ja. Som har kommet ut, eller som du holder på Nei, med? Nei, den kom ut i, jeg tror det var i 2006 eller 2007. Oh, Så den er gammel. Ja. Den er lenge siden. Hva er det siste da? Det er det siste boka, den kom i forfjor, og den heter 48, en overgang, og det er den lyriske boka som handler om det å bli eldre, og også det med å komme i overgangsalderen, og ikke skjønne noen ting ut av det, liksom. Tiden går jo så fort. Ja. Så den kom ut, for tror det er 2 år siden, kanskje 1,5 år siden kom den ut siste. Ja. Mm. Dette har du tid til, altså. Ja. Det er veldig... Foredragsholder, er du også? Ja, da holder jeg litt foredrag innimellom. Jeg synes det er imponerende. Jeg sitter og tenker på at du sier ja til oss midt i uken og på en ettermiddag og sånt, og sitter her og snakker med oss i 2 timer, og så har du den listen som du har både foran og bak deg. Så det er jo kjempegøy. Ja, det er imponerende. Ja. Men dere må ikke glemme at jeg er 52 år. Når du er 52 år, så har du jo gjort litt forskjellig. Ja, men det er jo vi også. Jeg er 50. Men tenk på dere, hvis du setter deg ned og summerer opp alt du har gjort og opplevd, og dere har jo podcast, masse andre ting, du er musiker, gjort masse. Det er liksom sånn at når du begynner å oppsummere, når du kom til opp i 50-årene, den som sa det til meg først var faktisk Alex Rosén, for jeg sa, åh, Alex, du har så masse gøye historier, du har opplevd så mye, det er så moro å høre på, sant? Han har jo vært på masse tukt og alt det der, og da sa han det, nå hermer jeg litt, han sa, men Eli Kari, du må huske på, jeg er over 50 år, jeg har levd et langt liv. Ja, det er jo noe med det. Du sa at du kunne ikke satt deg ned og skrevet noe stygt om noe, men det er jo deilig å kunne sette seg ned og gi noe til noen, sant? I form av enten bøker eller foredrag, eller melde været, som mange, det er veldig viktig for veldig mange. Absolutt. Å høre på, altså det blir en liten ritual hver dag å sette seg ned og høre på værmeldingen, for eksempel. Ja. Jeg står opp på morgenen, og så åpner jeg, og så ser jeg ut, så, oi, er det sånn det? Ja, ok. Og så går jeg. Bare sende en tekstmelding til Eli Kari nå. Ja, direkte linje. Du, hvordan blir det? Jeg orker ikke gå opp i vinduet. Nei. Tull og tøys. Og nå er det scary weather. Ja. Var det Stad som gjorde det? Ja, Nordvest, det var så scary. Scary. Ja. Og der driver du med, eller dere, med TV2-kollega Roald Toppe. Ronald Toppe, ja. Ronald. Mm. Ronald.
står det. Mm. Ja. Medieinnhold med fokus på vær, klima, natur og miljø. Ja. Er det, ja, så litt inne på nettsiden deres i går, med historiefortelling, og du sa jo litt at du samarbeider litt med universitetet, og jeg så dere også hadde vært på One Ocean, en del av det. Mm. Det er jo litt spennende, så det er på en måte, det er det du gjør nå, primært? Ja, nei, primært så jobber jo jeg i TV 2, okay. Og jeg melder fremdeles være på TV 2, men det er ikke den fulle jobben min da. Nei. Sånn at jeg startet jo det Scary Weather i lag med Ronald Toppe for 4 år siden, og det vi holder på med er kunnskapsformidling først og fremst. Mm. Og One Ocean Expedition, det var jo et fantastisk kjekt prosjekt med statsråd Lehmkuhl, som reiste på de 7 hav og samlet inn informasjon sånn at vi får vite hvordan det står til med havene våre. Mm. Og der var vi mediepartnere da, det vil si at vi tok imot alt av informasjon, så kom underveis på toktet og paketerte det og la det ut på hjemmesidene til statsråd Lehmkuhl og andre samarbeidspartnere og lagde saker da, som går på ren forskning og alt som skjedde ombord i skipet og sånne ting. Så det var veldig, veldig kjekt. Ja. Og viktig arbeid. Mm. Ja, absolutt. Ja, så holder vi nå på med litt forskjellige andre ting. Vi jobber med værmaskin på Fløyen. Oi, ja. Som tror skal bli kjempebra. Værmaskin, det må du fortelle mer om. Ja, det kan jeg, når jeg først fikk muligheten. Ja, nei, du, det ute på tuppen der så geitene går, ja, der så går mye på Fløyen. Ja. Det er på en måte der vi har sett det for oss da, og der skal vi bygge en værmaskin som skal fortelle oss om det lokale været på Fløyen. Men det skal også vise oss hvilke krefter det er i været. Vi ser for oss at vi skal ha vindharpe, vi skal ha nedbørsmålere og hva regnvatten kan gjøre. Ja, det er veldig, veldig spennende da. Solinnstrålingen og sånt, og det skal være en sånn opplevelse for folk, både turister som kommer til Bergen og folk som bor i byen vår, mosjonister og barnehager. Det skal være liksom sånn kunnskap i det lokale været der oppe. Så vi driver og jobber med det prosjektet da, sammen med professor i arkitektur, Petter og Petter, og så har vi han Ole som holder på med sånn resonans, Ole, hva han heter nå da? Musikeren? Ja, Ole Hamre. Hamre, Ole Hamre, og han er jo bare så flink, og han lager jo musikk på sånn pissepott og rør, og han er jo kjent for det da. Ja. Så han jobber vi sammen med i forbindelse med resonans av vind, den lyden vinden lager når du får sånn resonans i enten tre eller, ja, det er et kjempespennende prosjekt. Jeg tror at det blir en attraksjon som bergenserne kommer til å elske. Ja, det der høres interessant ut, altså. Dette må vi ta en episode 2 yes. på. Ja. Live, ja. On Fløyen. Ja. Når vi kommer opp der og spiller, ja, det blir bra. Ja. Så det, blant annet, vi har gjort selvsagt, selvsagt blant annet. Ja, blant annet. Men jeg må jo, for jeg er så stolt over at vi, du vet at Naturhistorisk museum pusset jo opp her for et par år siden. Mhm. Og hvis du går inn i det klimarommet, eller globerommet, som jeg kaller det. Ja, det med den store skinnglobussen. Ja. Det rommet har vi vært med å lage. Ah, ja. Innholdet til. Jeg tror kanskje det stemmer med du hører hvis du trykker på noen av de kartene og sånn, så de kommer opp litt sånn klima. Også det der dyphavsrommet. Det har vi også laget innholdet til da. Mm. Så det er jeg kjempestolt over. Så bra. Det er veldig gøy. Ja. Artig å gå inn der og bare, hæ? Vi må vi ta en tur der igjen. Vi får mye å gjøre på vi nå. Ja. Magisk. Ja, så vi gjør det veldig masse kjekt i det firmaet da, som går på å formidle kunnskap på en forståelig måte og få liksom løftet det litt, sånn at det kan bli litt mer interessant på en måte da, eller, ja. Hvordan, er det sånn at folk blir forbannet på deg av og til når de er veldig dårlig vær? Ja, det hender at folk blir. Ja. Og så blir det jo sinte eller sånn klager da, hvis at vi har bommet på varslet og sånt. Mm.
Så det at det skjer hver veke, en eller annen som enten ringer og skal okay. komme med tilbakemeldinger eller sende meldinger, e-poster og så videre og så videre. Ja. Så, men folk kan også bli sinte hvis at det været ikke, hvis det, vær, det ble fint vær og vi ikke hadde meldt fint vær, og det også er ganske spesielt. Det klarer å bli forbannet på det altså. Ja, og det jeg husker, en 17. mai, da hadde vi meldt overskyet med regnbygget. Mm. Og så kom ikke regnbyggen, og så ble det litt mer sol, og så det, det som skjedde var det at den fronten kom litt lengre sør, sånn som Haugesund og Stavanger og sånn hadde ganske dårlig vær. Hardanger også tror jeg hadde ikke så bra, men så i Bergen så skjønner det faktisk opp. Ja. Og du vet at da var det jo bergensere som presterer og kommer og kjefter. Jeg har gått og bært på denne paraplyen i hele dag. Har ikke fått bruk for den en jævla gang. Har jeg helst ikke. Altså det. Slo de deg i hodet med henne sammen. Og da var det sånn, ok. Ja. Sorry. Sorry for den solen. Det var veldig dumt at ikke du har fått bruk paraplyen. Det bør jo være en bonus med meg da. Når det snur på den måten. Kunne jo være en solparaply, kan du si da. Ja, ja, ja. Ja, nei. Så folk er noe rare. Men det, vet, det jeg vet er at innerst inne så vet jeg jo at dette er ikke noe vi kan styre da. Nei, det er jo ikke. Jeg synes det er en av de fine tingene med Bergen, det er at jeg aldri vet hva det blir den Nei. Dagen. Og jeg synes det, den vekslingen synes jeg er helt, alt for mye sol og sånn, da, blir, da må jeg gjøre noe. Og så det fine er jo det at vi er vantatt. Ja, ja, det er jo. Og så er det, det spennende. Hva ja. Skjer? Nei, jeg vet ikke hva som skjer. Ut og, oi, der ble litt våt og der ble jeg ikke. Ja. Så for min del så er det veldig bra at, at det meldes for de som trenger det, og så er det veldig bra at man kan leve med det også, mm-hmm. og tilpasse seg. Ja. Denne ringen rundt månen på vinterstid, ja. Indikerer det snø dagen etterpå? Ja, det kan godt være snø, men hvis det er plussgrader, så er det jo regn i jo, jo. Sikte. Ja, ja. Nå tenkte jeg, ja. Hvis det var minusgrader, og det er ring rundt, så ja, indikerer det. Ja, da kommer det snø. Ja. Mm. Oi. Ja. Lærte jeg noe nytt. Jeg vet ikke, jeg skal begynne å se på været i går da. Ja, jeg tror du må begynne. Du må kjøpe med TV 2 i da. Ja. Det må du... Det altså det. Selskapet. Ja. Men det er et av de sikreste værtegnene vi har, fordi at det er jo et optisk fenomen. Mm. Det er jo fordi det kommer en front høyt oppe, og så refleksjonen av sollyset fra månen og ut, det blir reflektert i alle de iskrystallene som ligger helt øverst oppe i fronten. Ah, ok. Riktig. Mm. Og så dere som hører på, så viste hun altså nå på en sånn måte som jeg har sett på TV, mm. hvordan man ja. Viser at ting er, så det var litt stilig å se ja. Live. ja, sant? Live-rapport. Mm. Ja, det er bra. Ja, da er vi vel i mål. Ja. På et vis. Kjekt. På et vis. Ja. Så kjekt. Ja. Men det var veldig kjekt å få komme, og en utrolig hyggelig prat. Så bra da. Og jeg må jo gi dere ros for alt dere har gravet opp meg. Det var veldig artig. Ja, det er ikke litt sånn, det var noe veldig som de hadde gravet opp. Nei, det, du var forberedt på det. Vi har tenkt å kalle episoden forresten, kanskje, jeg håper det blir det. Ståle likte det i hvert fall, da Bergen tok Eli Kari Gjengedal med storm. Ja! Sant? Den det kan fin. Jo ikke bli bedre. Nei, det kan det ikke fantastisk. Bli bedre. Helt så. Traff det. Ja. Da har vi en liten overrekkelse her fra Rema 1000 på Fjøsanger. Oi. Det er bare en liten oppmerksomhet. Oi, så spennende! De synes at dette er så kjekt det vi driver med, at de gir oss en liten sånn Ja, god en sak til gjesten. En liten goodiebag nice. Til gjesten. Nei, er det, dere er jo så proffe! Ja, så bra! Det liker vi. Vi liker oi, gode tilbakemeldinger. Å gud, så masse spennende det var oppi her. Ja. Åh, jeg har fått luksusfudge med lakrissmak. Og vaniljeluksusfudge. Og du, oi, var dette sånn spesielt med tanke på meg? For Balholm ligger jo i Balestrand i Sogn. Ja, det gjør det. Ja, og det er der han kommer fra. Men dessverre, det var ikke med tanke på det. Alle gjestene får dette. Jeg trodde det var skreddersyd. Det er ikke sikkert. Det skal ikke si for sikkert. Nei, det kan jo være at han har lusket opp i en sånn. Da. Det er kjøpmannen på Rema som bestemmer hva han plukker oss og gir han oss. Og da må du helse til kjøpmannen og si at det var midt i blinken. Ja, det skal vi gjøre. Ja. Tusen takk, det var veldig hyggelig. Takk i like måte.